Aalborg, lørdag 7. august under Vikingfestivalen 2010. Se på det her. Så mange flotte vikinger som danser. Midtsommernatten. Nei, det jo godt å være over det. Det litt prisen, beklager. Se på det her. Fantastisk. Så mange dansende vikinger har ikke vært her siden vikingtiden, det tror jeg. Se på det her. Fantastisk. Se på alle fine drakten. Oi. Hei, Birk. Hei. Skål, Daniel. Magnus, slit litt. Du kan mye, Magnus, men akkurat ringde han, så har du ikke fått med ham. Hehehehe.